Slirensaver må vi sammenligne da med Prevec. Det var 1,7 poeng. Han går faktisk også ned. Og hvor... Espen, du var ikke så begeistret for det i første omgang. Nei, jeg er ikke begeistret for det nå heller. Jeg skjønner ikke. Han skal prøve å tjene poeng på det her, så la gutten hoppe langt nok. Men nå er det såpass tøft at det er ikke lett å hoppe langt i hele tatt. Pluss 6. Der to, han får da eventuelt 3 meter. Pluss 6,1 poeng for det han går ned her. Thomas Morgenstern, som har ett verdensmesterskap, har en sølvmedalje i VM, men har vunnet VM 4 ganger med det østerrikske laget. Ja, det blir mer spennende enn som så. Det er et godt hopp. Han får 6 poeng i tillegg. Og lengden er 97,5 meter. Da skal han vel lede konkurransen etter 3 ganger 18,5. Han får altså 3 meter da i forhold til, og jeg tror han er foran Prevec og er på pallen igjen. Nydelig nedslag. Jeg trodde det var over 100 meter i dette her, og så feil kan jeg ta i kampens heterne nå, men spørsmålet om dette her er langt nok, altså. Det er i hvert fall på pallen med 248,4. Og han trenger ikke hoppe over evne, han trenger å gjøre det samme. 4,1 poeng er han foran Slirensaver. Slirensaver 97,5. Jeg tror han må hoppe over 100 meter her, Bardal. Svever bra her, Anders Bardal. Ja, og setter et nedslag, og nå er vi spente. Nå dette er vi spente. Holde, vel. Han får om 19. Over 100 meter. Og la oss få den karakteren. Han blir gratulert av Jakobsen og laget. Og Anders Bardals poengsum er det som interesserer nå. Vi ser ham i sakte bevegelser her. Et strålende hopp. Står igjen med 3 ganger 19 i stil. Helt fortjent. Nordmenn er spente, og de er glade. Er det gull, eller er det sølv, eller er det bronse? Tar intet for gitt før vi får en karakter. Anders Bardal fra Steinkjer er verdensmester i hopp. Det er ikke til å tro, og vi undrer ham at det er hele hjertet best i første omgang. Og han vinner med 4,2. Han er bedre enn Slirensaver også i denne andre omgangen. Ja, dette forsterker bare det vi har sagt. Oppturen til norsk hoppsport fortsetter. Slår Slirensaver og Prevec. Ja, dette var moro. 47 år siden Bjørn Wirkola vant. Og etter det har vi riktignok hatt 2 sølvmedaljer ved Tom Ingebretsen og Kent Johansen, Per Bergerud, Ole Bremset, Lars Grini, og Oppfoss har bronse. Men dette hadde vi nesten ikke trodd. For noen scener på sletta i Val di Femme, hvor vi hadde store dager også i 91 og i 2003.